Ja, det er slik jeg har fiddlet i hunden min. Nå i kveld. Så Silje er der og skiftet på, i buret til henne. Så det ser det ut nå. Det er så bra at det var ganske mye bedre for at Silje var glad i henne. Ja, det er mulighet til å grase ned, ja. Der og ja. Silje har sett til rådig nesten hele tiden nå når du setter hjemme, men så Silje har skiftet i buret. Og Silje skal aldri ha Silje litt etter på meg med da, men at hun er ferdig med hornet der og skal ordne. Er du ikke enig, Silje? Det er bra, vet du. Som du ser så har dekket og var til det ganske stort, så var det platt et annet platt av meg. Det gjør det. Det er ikke utrolig mye et annet platt av meg. Så det er ganske dyre, så tar han til landet meg, ikke det? Så har jeg ikke skjedd at jeg har tatt pustene killer meg, det er ikke ganske stor platt av andre platt av meg, når jeg har tatt han i hund og har filmet han. Det er sikkert hva det har sett. Så det er...